Ja, så halter vi fram ved en ørenevne. Og det om Jesus som menneske og god. Og hvor Jesus Kristus? Det er det da som det. Og vi vet han kommer til å gjøre det. Hvordan langt verer han Jesus Kristus? Det spørningen om Jesus Kristus, om Jesus. Han har vært, han har alltid vært. Lykka profetene har profeteret om Messias. De vet ikke ordentlig hva det de må skrive, hele anten drøver der, men så sier det der ikke hva det Altså, tåser han om seg selv, som eller tåser han om en annen spyr her med åren, men der spurte eisen seg selv, der ganske og hva det vi skriver? Du vi kvørst, så Messias den større, og som oftast, den større konkurren, vi øyelig og veldig og dårlig. Så. Og han lykket som himmelsker. Og så han vannvirter, slien og plavaur. Og en som folk ikke, det venter seg borster fra, det er skam å kjenne han da mannen. Og han verer punter, plavaur, og at enda dripen. Altså, der kommer til det nekker av dem. Altså, vi tåsa, her vi tåsa om tveir messiaser. En større og en lytel. En lujande og en sikrande. Vi skal prøve å vite om utgreina av sindre av oss her, i det. Hetta var det gamla cementet, at her standa spyrjande i fyrirsen her, og ta så Jesus vil føtter, så spurningen ikke minne. Det var tvidrotter alla veien i jøkkenen. Vi leser av hesen åren var nu oppatter tvidrotter med de jødene. Nekvar at heim og søtt, og han setter av ytlån anta og fra seg sjálvun. Ta flokka oss jødene om han og søtt, og hvordan langt atlar til at halta sal okkara og i øvis. Du Kristus as Messias? Så sier okkom som Jesus var en dag. Jeg har sagt til om det, og til trykva mer ikke. Så sier han, og fægeren, og det visste jeg hva han var, til god Jehova. Og fægeren, vi og ett. Nå det oppbøy. Ta tåk og jødene atter opp steiner. Det det gjørst det fyrr. Ta tåk der atter opp steiner, steina han. Det tvidrotter om hvor Jesus som menneske og som god. Vågne Herren kan hjelpe oss som vi færre gjør til. En dag så sier Jesus vi lærersvenn at hva sier menneskene? Det er ikke mitt falske. Det kommer kanskje ikke til munn vi ødlån. Ja, det kommer vi til hans vi steinen og at han støyde om til av edgjene og en hamre. Hva sier mennesker sånn av vera? Så sier det jo, de snakker om hva og de sier somme at han Johannes Døyperen. Og somme sier han Elias profeteren, altså, som rysen oppatter.
Annor sier han Messias, Jeremias. Etla en av de gamle profetene og risen opp. Så sier Jesus, men tid, hva sier tid med være? Så det vi så velkjente årene på Peter de Gloria, og han sier, «Tu erst Kristus, sonerins livande gods.» Da sverar Jesus sonen, «Sælur erst jo søym, son Jonas.» Du holdt og blå, altså du vit, du forstand. Du holdt og blå, hever ikke åpenbæra der hetta. Men fægermoen som i himmelen. Så jeg det går se vutt og spennende. Det er sånn at vi ikke andre han reker ut, altså Belzebul. Og han ble jo grupperet av Belzebul, etla evige sånne gods. Han var ikke nemmer at finne ut av. Nå spør jeg, hvor var han? Og kanskje det ikke nøy til å fære så øyelig djupt ut i det. Vi høyre hirene sier at de kunne frelsere føtter som Kristus, Herren, og i stedet Davids. Her vil beina vi sagt at Kristus, han er føtter, det er ikke han er menneske, men han er samstundes Kristus Messias, og han er evig. Og til det som vi skal ta oss om, god og i syne goddomlige natur, og menneske og i syne menneskelige natur. Det er god menneske, Kristus. God menneske, en samansett ent. Kristus er ikke bare god. Kristus er heller ikke bare menneske. En goddomlige naturen og god menneskene er evig. Alltid ver. Men en menneskelige naturen og i sånn her sera torgreita personer. Menneskelige ver hans har til tøyene. Åren han var føtter. Da var han evig god. Vi kommer å bruke året inkarnasjon. Det kjenner de da. Vi heldte av iverset til modkjærføring eller holdsgjer. Jeg er ikke vant med å bruke året holdsgjer. Klarer det hvis jeg bruker året inkarnasjon? Ja. Vi inkarnasjonene kommer nekka som ikke er evigt, men kommer fra tøyene inn i myndene. Og det kommer vi gitane av god menneskene, Jesus Kristus. Hesen personer, det finnes ikke kopi av hesen sammansetta personer. Heller ikke i himmelen. God fægeren er ikke, han er evig god, men han er ikke et menneske som er sett sammen at rett til evig god. Helt ikke hele anden er evig. Her kommer en menneske, en fra tøyene inn og
Du fast god menneske. Hesen personer ikke kommet vi at båda naturen vera blanda sammen. Og så blev det her til en person. Nei, god tekur menneska leika tilsyn. God verer ikke minne, han vil framvis god, og menneska verer menneska. Jesus. Som vi så glad for ordet Jesus. Det jeg eisne. Men lærersveinen kallar av han Jesus Kristus. Eller Kristus. Jeg halte en gav min, det var to som typer. Minnast i Time Moses Herren møter, og det var en runner her ute i øyemørsene. Og det var små runner. Nu ser Moses at en runner til eldrøyen. Og han ble hittet, hvordan skulle du kjøtt å kåla opp en sånn torran rund. Ble hittet. Han brenner ikke opp. Jeg har alltid at det en type av god menneske, Jesus Kristus. Han rann opp så veik planta, torrare gjør. Det er det som runder gjør ut i øyemørsen. Men det var en eldre som ikke sløkna i, og som ikke gjør det enda av runden. Jeg vet ikke om det var huksa at jeg har alltid tøyen ikke til å være tås om alt det her vi måtte skal være ved baden. Jeg har alltid kjennet det så vel. Her tås han om måtte skal være ved baden, og hun skal eie sånn, og hun gjør navnet Immanuel god ved dikken. Og Jesaja sier profeterer om at baden er født dere. Baden er født. Baden er født. Men sånner, vi sånneren, er given. Og så sier han om at baden er født. Han er veldig god, vi feir. Så sier det, det ser man sett. Så sier han skal sita i hasete Davids. Det var en fysisk hasete. Han skal sita i hasete Davids. Og så så leser vi om Betlehem. Et sted her nere i hjørnet. Betlehem. Her skal her genga mer ut sig god som opprunnig hans er fra foran. Han evig. Og ta i Maria for bøyene, ta og lese vi det. Nå skal du være vid baden og eie sån. Men hans samståndes så skal han være sånner hins haksta. Og Gud skal gjøre hon og ha sett i Davids færshanser. Han skal være konkur i Rusi Jakobs at det er. Og ikke skal være enda konka døm i hansere. Og så sier vi han, til heilige som vi til skal kalla sånne gods. Vi tar seg om Adam før, og ikke heilat hei veri nøkron mørløyve av. Så det var alt kom ur lenton Adams. Men hesen, han heilav. Han hei ikke arva synda natur fra papasøynen. Og så kunne man sagt, ja, men hei, så ikke finnes det ikke mørsøyna. For at ånden i skal være, så sier Gud, dette fosteret er heilagt. Det hever ikke synd.
året var tja god til året var god. Og så var han holdt. Din evige god er det Logos som er alt har skapt. Han skal jo bygge i middelmenneske. Paulus skriver til Timotheus, størst løgndarmål godsøttans. Det må vi det sånn og sanna. Han som var åpenbærer i holdt. Kristus. Åpenbærer. Dette løgndarmål. Vi fætter det ikke hvordan det blir til. Og jeg skal ikke fære langt inn og det her i halvtid. Men vi leser i brevbrevene at vi til at bøttene nå har lot og i blod og holdt det, så fikk han eisene av samme hatt lot og tog, for at han vid dejan og skulle gjøre handlånke som hever veldig dejans til djevelen, er vi sånne gods gjørdest holdt. God kan ikke dødja. Og hvis ikke han ble holdt, så kunne han ikke dødja. Jeg sier om inkarnasjon og modjarføying. Modjarføyingen er et liv og en evigere tilgang, en evig tilstand. Og som var nejo. Men ta i året var holdt, og han ble menneske. Ta var det fire allar evig, jeg har ikke også om det. Jeg sier at det var evig god, og så at mennesker som kommer inn i togene, som ikke er, men som er evigt. Kjenner fra matematikken, du kan ha en uendelig linje. Hun ender omgående. Men så kan du eisne ha en uendelig linje som byrjar her, og så fortsetter. Hun er eisne uendelig på en annan måte. Som byrjar her. Og så kan han ha linjestitje. Og kan han lojotere linjestitje. Vi byrjar her, dodja vi der. Men her veres han uendelig linjen. Her veres lojma til det uendelige linjen. En ånder uendelig. Som byrjar her. Og henta sameiningen for å halda fram og i alle æver det nytt for dere. Jeg hadde hukst om det. Han som ble født som menneske for i alle æver å være menneske. Ønsken av trøyentene som Jesus Kristus. Det har de nevnt. Det har vi sagt at da vi skulle ha samfunnet i alle æver vi Kristus, så det nøyt at okkara lika være omskapt. Han skal omskapa vireleise likam okkara, så til å være lukt dårdar likame, som han fikk da han reis opp. Det vil si at han hever et dårdar likam, en evig god, hever finnes lagt at trett seg et dårdar likam. Da er det vi tar oss om oppreisene. Så er det likam vi tar oss om. Likam reiser opp. Og Herre Jesus reiser opp. Ante og sal være ta sammeint vi oppreisene. Og over til. Han får at han har visse for i 500 mennesker, og det er noe med vi han. Rekva av at han var
Han var människa. Da får han til himmels. Han får, som eisne vi kunne komme inn av gamla som heter frumgrøveren, svartjebonte, han får som frumgrøveren av teimen i sånne Likam hansara i himmelen var en framsyning, en stedfesting for engla veron. Hatta for en dag. Ta kommer ikke bare hatt frumgrøveren, ta kommer alle grøveren inn og verer en så han vi dårtar likan. Og det stender eisen at ta jeg så kommer atter etter, ta jeg så kommer ære for atter, ta vil han beskriva oss som et menneske og føtter hans herre. Vi skal standa av oljefjallen, og han skal sita av tron og Davids. Så kan man si at hvor var det nøyot at han ble føtter? Ja, alt annet ville det være unaturligt for hvis han var menneske, hvis ikke han ble føtter. Og det ville det kanskje ha vakt ildgråna. Menneske var lagt at træt goddommen. Vi har aldrig nevnt det, at da vi tåsa om Jesus Kristus, eller om Kristus, ta ikke alle sannleggen sakter om vi ikke visa og menneskever og hans herre. Det har vært imenskars fætaner av, han har alltid vært det har alltid vært en spurnarteken vi, og det har vært det, som jeg nevnte profetene, det har skiltet det ikke, og det er så, han blir føtter, så er det det samme, men alle 4 evangeliene skriver om Jesus Kristus, at han heier menneska likam, han heier menneska sal, han heier menneska anta. Og rent vysendalige, jeg mener at vysenden krever ikke mer for jeg prekker om det er menneska vi tar som. Det hever et individet et menneska likam, hever det en menneska sal, hever det en menneska anta, så er det et menneske. Der skriver alle om menneska, Jesus Kristus, og ikke en spurnarteken vi tog i der. Det er kjent av han, det som hender okkara nå må vi. Og i første ølt var en rørsla. Jeg hadde hørt året gnostikere, gnostisismen. Det er heien filosofi, men hun trångte seg inn i samkomner. Og gnostisismen, gnostikerne, der sier at hold det er bare ønt. Det er bare ønt, hold det bare ønt. Til anten. Og så skal man strepa etter å komme til antall i verden. Det vil si at Jesus måtte være ant. Og Johannes, som har så vekra lysingar av menneskene og Jesus Kristus, han fikk lov å leve nesten øldene av tamp, de første øldene, på klar 100. Og han meste hva avvirkende gnostisismen hei og samkomner. Og han skriver, han sier til deg i sin 4 brev, han som har sagt, i det evige året var holdt og han var god. Han skriver
til i sin første brev. Av her som kjenner til andre gods, ein og hver ande, og gjottar Jesus som Kristus, komnan i holde fra god. Men ein og hver ande som ikke, nå det en agnostisismen, men ein og hver ande som ikke gjottar Jesus. Hvor sier han ordet Jesus? Det er det menneskelige navnet av Jesus Kristus. Det som ikke måtte, vi trykker av tog at tar døpt og Jesu navn få slita fast. At det er Jesus Kristus, det er som gjottar Jesus. Ikke det, han er ikke fra gode. Så sier han jo, så en settende brevet, han sier at menneske vitteleiere og farner ut i heimen, som ikke gjottar Jesus som Kristus kom han i holdet. Sluker vitteleiere og antikrist. Og så er han helt avvirket av gnostisismene, så helt tjekje av om dette. Vær han god, eller vær han menneske. Og i det er det svartja i vårent. Vi da finner så nekvar rationalister innenfor det teologiske heimen, at i det er kanskje spurningen om ja, men han var menneske. Og ta tveier og gå, så spiste jeg baden borster om, høyre vid en føreskan folkekirkeprest sier. Det er det som kan gjøres østlig av tog. At tveier og gå. Det er rationalisme. Spurningen var det aktuelt til første øltene at tåsa om at han var menneske. Så er det og det av trytning av vi framheva. Han var en evig god. Så kommer vi til nækka som hvis vi leser Filippe-brevet, så leser vi det her. Og dette er skriftstedet som er så vøker avminning til teg og Filippe og til okkon. Det er Paulus skriver her. Han skriver han skriver at det er en avminning. Er det noen avminning? Sier han. Det er en avminning. Her var klanter, avsemja og i samkomne i Filippi. Og så skriver han til sine nøyesikken og i 5. ørende, 2. kapittel. Samma sinnalega ver i tikkon som ver og i Kristi, legg mest det der, Kristi Jesus. Ta i han ver eins og god, rokna han det ikke for ran, at være jaunløyt gods, når jeg seg selv, hun sier stand undan du, gjør det seg eins og tjenere, og være mennesken lykur. Og ta jeg var stigen fram som menneska sett jeg seg selv var lagt, så han var løyen til deian, jeg krossdeian. Her er avminningar, som er nøyet for okkene av i hoan. Søk ikke okkar egna, halt ikke på at okkar egna rett. Gjev ut, og lær fra der til en egna rett for å få semjer. Det er det som det snur seg om. Dette er blivet til et kjækevne. Paulus skriver ikke til samkommet Filippi at utgreina inkarnasjonene. Det er en avminning om han teker et døme. Og døme er det samme som han sier til Korint-samkommet, er sin avminning. De kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Krist, at han for tikkara skuld gjørdest fatekur, ta i han vær rykur, for at tid vi fatekt hansara skulle være ryk. Båskap Paulus har bæg til Korint og til Filippi er praktisk og ikke teoretisk. Samma sinnalega være utikon. Men i her som bråter som vi løser, her er det noen omstøver som vi skal komme nærmere nå. Det er året morfe. Ta jeg vil hava da vi har morfologi og det har sånn andre år morfe. Men det er morfe.
ta i han vær, så sier Viktor, eins og god. Eller i skapet som god, ta råkna i han det ikke. For et kuppi, et kvette. Alla det dård, alla det ljoma, det skikina dård som her vær. Han sier, jeg vil letja det dårdina fra meg, for jeg bjerga mennesker, og for vilja mot feir munns. En som er leidfot, han sier at måliskan eins og god, altså morfe gods. Det snur seg ikke bare om det utvorstes, men det er en fullkommen preg om at han vær god. Så leser vi. Hesen samme som vær eins og god. Han verur det samme som en tjener. Altså, hvis ikke han bleiv det samme som en tjener, en menneske, så kan man spørre, vær han så heldur ikke det samme året? Vær han så heldur ikke eins og god? Han vær god, og han gjørtes tjenere. Lyka fullt og helt en tjenere. Lyka fullt og helt som han vær god. Altså, enten vær han verilig god, og gjørtes verilig tjenere, eller vær han ikke verilig god, og gjørtes heller ikke verilig tjenere. Vi har ikke engang vel det samme året, og det lykker han ikke var vekt du bare før. Så kan onkel si, og det har vi sagt, hvor stendet det så at han og i menneska lykker mennesken. Ja, og hver menneske lykker, hvor stendet ikke morfe her? Og hatt det vært brukt. Jeg halt. Han året så han blev en verilig tjenere, han som var verilig god. Han gjørtest meira, han var fullkomlig som en menneske. Men han var meira enn det. Han var evig god eisne. Og det er ikke utroi enden som er dette. Menneske og evig god. Onker hever først fram tidligere mynd som jeg hadde godt kan brukast. Det er, hvis du hever en vei som du kan spodja, en mynd av menneskene som kan. Hvis du sveiser han ned av en stuva stålstång, så er stålstången akkurat det samme, og veiren er akkurat det samme. Men nu kan du hanta enten her. Goddommer mister jo ikke, og menneska mister jo ikke. Han ble lykur. Veiren ble via vera menneska. Då er det stendur ikke eins halt i. Ja. Så stendur han vær, tar han vær, at året vær, tar han vær en så god. At året hyparko, det mester ikke at ena for så vær han til, og så sier han så, nå er han noe annet. At året er mester kvært en er føringer. Og det er som er vær, er det. Og med så ferdig til Danmark, så er føringer. Han vær god, og ble via være god. Det er det som at året vær mester. Det er ikke, hadde ikke noe ved tøyen å gjøre. Han sier, at vi leser om, der er jøder, han sier føringer, der er jøder. Det er ikke noe som ta og sånn jo. Der er jøder. Og han sier, vita tid, sier Jesus, tid som ønt er. Tid er, at er tid. At er tid, tid er ønt. Det er året vær, altså. Og sier vær, så nei, det er året som blir brukt her.
Så det at det året han helt oppet, eller han sies undan. Her året kino, og her kommer en lærer som heter kenosis-læreren, og som trønger seg inn alle stedene. Det nekra bibler hava hese årene, New American Standard sier, og eisne Youngs, og eisne Darby sier, at han lät, det er mest å tømme kino. Han tømte seg. Dahl sier, han avkladde seg. Så sier de, men hva betyr det han avkladde seg? Så leier han goddommen her, og så tog han menneska og på. Nei. Og det bruker andre prek. Hvordan bare det tilsier det at Jesus, da han hørte et eller annet, så undret han. Hvordan god kan ikke være og knapt bli bilsen. Og han sier, han der var et ånden helsefeiren. Helsesåneren, bare feiren var det. Hvordan blir det til? Og badene til vaks. Og jeg visste om det. Hvordan Gud kan ikke vekse, jeg visste om det. Og hvordan kunne Jesus si at feiren større enn jeg. Og så leser vi i Hebreerbrevet, så lærte han til at han var sånn lyttende. Det argument som kinosis læreren hever. Han leier alt dette fra seg, og så fer han en hem, til en annan hem, en menneske hem og på seg. Nei. Han var verande evig god. Og han ble verande menneske. Vi hadde hørt det før at man om forhenge. Forhenge, som mynd av, det stender bare en mynd av likame. Mennesker så ikke dårdene innenfor forhenge. Det var ikke funnet klona i, jeg vet, vid det igjen. Og åpenbering av fjallet, her så der. Her ble det lykket som driver fra en løt. Ja. Dette ikke nevnt av skylja, men jeg halte at Årgås, han gømte seg som guddom. Tog det Kolossebrevet sier, tog i hånden, altså i Kristus, bor öll fytling guddomsins likamliga. Så er det forrenge. Innanfor her god. Han menneske, og han god. Jobb langtest etter Jesus. Og hei, da var det en som kunne lagt håndene av god, og håndene med. Vi en gjerne dømer i okkara midten, hvor hei, det ikke vært sikna. Og hvis jeg skulle være til, så måtte han bli holdt, en som bøttene har holdt og blå, det ble han. Og tog han mittelmæver, mittel god og mennesker, Jesus Kristus. Han underleier vilja sin. Han var allvidande, han gikk her. Men han lät ikke til komme fram. Han fjallte all måttsyn og allvidande syna, fjallte han, og han gav det inn under vilja Guds. Og så fer han, så gjør det han, og tar han en dag for å sitte og støttene, tar vi det eisende etter vilja Guds. At han, vi kom ikke ordentlig inn og altså, vi vilja naturen i færen, men menneska vilje og nærværen likamlige
var alltid til stier. Men gosse og menneskesåneren brukte det. Han leie han frivillige fra seg og let god rå. Og det ser man hver eisen da han ble frest av. Han ble frest av i ødlom. Han kjenner til alle frestinger som vi har. Altså, en bøyer som uinterkjelig. Han kan godt bli bombarderet. Han kjenner til hva det å bli bombarderet. Men vet du, han uinterkjelig. Så fetter han ikke. Onkel kan si, altså, Jesus var, han ikke sint av naturen, men det hei Adam heller ikke brunalig. Nei, ja, men hvor kan han så ikke fettla eisne? Det Adam nu fall. Her gløymer vi det. Menneskesåneren. Adam stod ensam allir her. Menneskesåneren var god menneske, og han var menneske, og han var god. Her var stålståndsjen av fyrlikon. Hun kan ikke bodjast. Veiren som lottauer, sveisauer nira, menneske. Veiren kjenner lyganek til agenten. Han, altså som vi halta, at Jesus ble frest av, og det var helt at han ikke fall. Han kunne ikke felle. Jesus i jar i det at vi har tøyren skjer, men hvis han kunne felle her, så kan han eisne felle i kommende over. Det kan han ikke, og det kunne han ikke. Han var hentet enten av god. God kan ikke felle for en fresting. Han tar i og alla frestningar som han møtte av Satan, det var nekka til appellera til menneska. Og han svenker, her du kan gjøre dette til brei. Ja, det kunne han gjøre. Men det har ikke vært i vilja færesens, og det gjør han ikke. Stoltleid lusens og rydgjødøm, alt ble bo i hånden. Ja, men det vilja færesens vi mer? Nei. Tog gjør han det ikke. Så kommer det seneste. Det fattler ni for meg. Nå det en antallig nødt. Hver han handler så god. Og sier man må ikke tilby en skapning. Ja. Så han okkara høvesprester i det. Han kjenner til alle avgeng som vi kan møte. Han kjenner alt. Han enkast om okken. Han vet. Og han byr for okken. Og han innskjer å være høvesprester okkara. Han endurløysaren som familie i okken. Ja. Jeg halte togjen færen, så jeg skal ikke halte det. Så altså, hin evige god teker menneska, vi et menneske, et bedre menneske, vi likame, vi sal og anda. Kjente til møye, kjente til svång, kjente til tosta, kjente til sorg, kjente til engest, kjente til glede og undran. Menneske.
Og ta det bruka året, vane at vi få respekt og takka til navnet, som lærersvennerne, Herren Jesus Kristus. Øyne jeg det, Jesus. Det er menneska, det er menneska vi tar som da. Men han var lykker menneske, men han var meira enn menneske. Han var god eisen. Ja, jeg kunne ha nekva sagt det, men tog en er ferdig, så jeg sier takk for det. Har en sikkerhet.